Tusen takk. Takk for at jeg får lov å komme hit og snakke om gytebestandsmål for sjøørret. Det er basert på en langtidsserie med gytefisktellinger fra Soma, som blant annet Anders Lamberg var med å ta hånd om. Så det her knytter seg litt opp mot det han snakket om før i dag. Et viktig mål i forvaltning av norsk laksefisk det er at det skal være et høstbart overskudd. Og et viktig verktøy her det er gytebestandsmål. Og valutaen det er egg, altså man ønsker å ha en viss mengde med egg i elva for, som man skal oppnå. Og når man har fått tilbake nok hovfisk til å oppnå bestandsmålet, så kan man høste på overskuddet. Her er en skematisk oversikt over livssyklusen til sjøørret i Soma. Det har sett mye mer kompliserte sykluser før i dag. Men kort oppsummert så er den altså de første fire somrene i elva. Og 5., 6. og 7. sommer så kan han gå til sjøen, men han kan gå opp i elva eller ikke. Det vet vi ikke så mye om i hva grad han gjør. Men han kjønnsmodner ikke før den 8. sommeren. Og da går han opp i elva og gyter. Og da er han gjerne i størrelsesklassen 1-3 kilo. Og så kan han komme tilbake som 9-åring, 10-åring og 11-åring oppover, så sant han overlever. Og fortsetter å bidra til gytebestanden. Her har vi den langtidsserien. Den startet i 2001 og har pågått helt fram til 2019. Her er den da klassifisert på de forskjellige vektgruppene. Verdt å merke seg at den vektgruppen som er mindre enn 1 kilo i alle hovedsak består av umoden fisk, så de bidrar ikke til gytebestanden. Ser vi det her på en årsklasseanalyse, så har vi da de som ble gytt, eller så eggdeponering i 2001 og oppover til 2010. 2010 så har vi da de som kommer tilbake i 1-3 kilos-klassen. De kommer tilbake i 2017 og 37 i 2018 og over 7 i 2019. Og så ser vi hvordan forholder det seg til mengden egg som ble gitt i det året på X-aksen her. Så dess flere fisk som, nei, egg som ble lagt, desto lenger bort til høyre på X-aksen der. Og da ser vi, ville vi jo forvente at det skulle være en positiv sammenheng her. Dess mer som ble gitt, dess mer skulle komme tilbake. Men som man Anders så nevnte før i dag, det er ikke et tilfelle helt. Det når du kommer opp i store tettheter, så er det faktisk en negativ sammenheng med antall gytefisk. Hvis vi fokuserer litt mer på 1-3 kilos-klassen her, som er den som har på en måte mest sikkerhet, fordi at vi vet alderen på den stemmer med den antakelsen vi har om klassifisering her tidligere, så tilpasser jeg Shepherd-kurven, så får vi denne her kurven her. Viser en bestandsvekst til å begynne med, men så får du en reduksjon som følger tetthetsavhengighet. Og det her kan vi da gjøre med å inkludere alle årsklassene da, som alle årene i den samme årsklassen bidrar til gytebestanden. Summerer opp det som kommer fra 1-3-årsklassen og det som kommer fra 3-7-årsklassen. Og det som ligger på oversiden av linja her da, det bidrar til bestandsvekst. Det som ligger på undersiden av linja, det fører til bestandsreduksjon. Og da er det jo naturlig å tenke seg at gytebestandsmålet kan ligge her omtrent, på godt og vel 500 000 egg for Soma sin del. Da har vi god avkastning, samtidig som vi er ganske langt vekk fra null, og er ganske sikre på at vi ikke tar bestand for hardt ned. Hva er nytten av disse analysene? Som nevnt så er det veldig nyttig for forvaltningen av fiske, men det kan også være med å vise hvor er det tetthetsreguleringen slår inn, og det viser avviket fra normalen, altså hvorfor blir det enkelte år veldig lav rekruttering, andre år høyere. Kan det ha sammenheng med miljøvariabler eller andre ting som påvirker rekrutteringen? Og det kan jo da gi grunnlag for tiltak. Hva må til for å få til det her? Vi trenger årlige tall på gytefisk. Vi trenger en fangstoversikt fra elva. Vi trenger storleksfordeling, mønster i alder og vekst, smolt alder og skjellprøver. Skjellprøver i sammen med fangstoversikt og drivtellinger, det gir det vi trenger.
Og så forutsetter vi at det ikke er noen trend i overleving. Og så trenger vi fekunditetsdata, og med det så vil jeg gi ordet til Adrian, som skal snakke litt om det. Ja, tusen takk til Karl Øystein.